kalsiumklorid for fremheving av malt, 4 gram. Natriumkarbonat, 2 gram. Kalsiumsulfat, eller også kalt gips, 4 gram, nullstille vekta. Da er det faktisk 1 gram over. Vannjustering. Bruker vannjusteringa i meskevannet. Rører godt rundt. Jo kaldere vannet er, jo lettere løser det seg. Mesketønna i, før fortsetter å varme opp vannet. Kilo med nok. Genial å bruke. Kilo med nok salt. Genial å bruke. Da skal jeg oppi 130 gram kandismalt, bare for å få der gode, nesten liksom honningpreget, kandismaken på ølen. Det er 130 gram karamellmalt, også norskmalt. Det er vekta jeg bruker.
Jeg bruker Milwaukee refraktometer til å ta målinger underveis når jeg brygger. Siste målingen jeg tok nå var på 68, altså 1068, og det var rett før innmesken var ferdig. Et veldig fint verktøy å bruke, så kan anbefales på det sterkeste. Ja, her har jeg altså hele kartoteket på oppskrifter og sånn, og den siste jeg har lagt inn i Brewfather er den jeg brygger i dag, altså batch nummer 85. Belgisk Pale Ale, Ølbikkja Style, som jeg valgte å kalle den. Det er altså en Belgian Pale Ale. ABV 5,4, OG 1052, FG 1052. 11, og IBU 29 står det der i utgangspunktet. Trykker jeg på den, da får jeg opp hele oppsettet her. Her borte, kanskje ikke så lett for dere å se, så har jeg en sånn oversikt over hva Belgian Pale Ale skal ligge på. Og her er jeg innenfor de grønne feltene hele veien. På ABV så er jeg helt oppe i 5,4, og taket er 5,4, eller er det det jeg har estimert det ølet her til å bli i prosent. Og så er det en OG på 1052, som jeg sa, og en FG på 1011. EBC-en, den er helt oppe i taket på 720,5, og 720,5 er det jeg har på den. IBU-en er fra 20 til 30, og jeg ligger på 29. Og så har jeg brukt 4,3 kilo pale norsk malt. Og så har jeg lagt i 130 gram med Candice malt fra norsk malt. Den gir det her litt sukkerprege, Candice sukker, og skal altså være med å frembringe det her søtligheten i brygget opp imot honning og sånne ting. Så vi håper vi får til det. Og så er det karamell da. Også fint å bruke. Det er 130 gram der også. Humla i dag, det er ikke så mye. Det er kun 55 gram. Det er 10 gram med sitra på 6 minutter, bare for å få litt vitringen. Det er ca. 11% i alfasyre på den. Og så velger jeg også å bruke sitra på 5 minutter, 45 gram, for å få litt der sitruspreget, appelsin, litt fruktig preget i den der belgiske pale ale. Så håper jeg at gjæra gjør det han skal da. Når jeg nevnte gjær, så bruker jeg Mangrove Jacks M41, en belgisk gjær. Som skal også gi kryddertoner, som i litt sånn pepperaktig, som vi har vært på leit etter. Så vi får håpe at det stemmer. Den skal jeg gjære i to steg. Jeg kommer tilbake til det. Jeg har brukt baking soda, altså natrium bikarbonat, i alt der i mesk her altså. 2,35 gram på 18 liter, og så da kok skal være på litt, nesten 23 liter. Det er for å høyne pH-en, for ikke få så lav pH på ølet, som jeg føler passer fint i den ølstilen her, for å også få fram malten bedre, og også selvfølgelig litt av humla, så får vi se om det har noe å si på jern. Jeg har lagt inn 4 gram med kalsiumklorid, det er for å fremheve malten. Og gips da, kalsiumsulfat, 4 gram, det er for å dra fram humla. Så skal vi se om det jobber seg fint oppover. Jeg har hatt god erfaring med det før. Og så er det vøflakk for å få klarhet i ølen, for den belgisk pale skal være klar og ravfarget. Og sånn som meskeprosessen går nå, så ser det ut som det fungerer ganske bra. Jernæring, en halv teaspoon, og så en tokabønne. Den kan jeg vise frem her. Det er kanskje ikke så lett for dere å se, men den er nå her.
en halv en. Vanilje og litt sånn skal den i. Så det blir spennende å se. Meskestega, de har jeg lagt til... lagde bare en liten proteinrasp for å sende hjelpe på klarheten på 52 grader i 10 minutter før han går opp til 68 grader for å også igjen fremheve malten og utmes på 76 i 10 minutter. Så kommer vi til gjæringsforløpet som jeg har lagt inn her. Det er de tre første dagene så velger jeg, har jeg satt gjærskapet på 22 grader. Jeg skal gjære på Fermenter King Junior, så det er ikke så stor batch jeg skal ha nå. Jeg skal vel ha ca. 17 liter, tenker jeg. Mellom 17 og 18 liter. Ferdig. Og så dag 4 til ferdig, så øker jeg den til 26. For den jern her har en range fra 18 til 28 grader. Så det er oppskriften. Og det som jeg også gjør er at under her så skriver jeg altså notater etter hvert. Under her, for min egen del. Så dette er min bryggelogg. Samtidig som jeg har oppskriften liggende her da. Så det er belgisk pale ale. Ølbikkja style. Lufta den inn i gjenskapet, setter jeg på en blow-off, så ser jeg at jeg har en flaske med vann her. Det er en slange, en gassslange i dette tilfellet. Sånn. Og så skal jeg feste temp-proben til STC 1000, sånn cirka midt på. Setter vi en sånn pad over. Hvordan så gjerdet? Bryggedag avsluttet.